Åh, det kommer til å bli så vakkert. Hva er det, ordfører? Hva? Har du ikke hørt det? Selvfølgelig ikke, jeg har jo ikke sagt det til noen. Dette er stedet hvor skulpturen av byens grunnlegger Viktor Veivhus skal få stå. Og det skal være en stor avdukningsfest i kveld. Med minismultringer. Ok. Tommy! Der er bilen jeg har ventet på. Du er nødt til å kjøre over til nabobyen og hente skulpturen til kveldens fest. Du må skynde deg tilbake hit så fort du kan. Hele festen, jeg mener hele byen, er avhengig av deg. Så kom deg av gårde. Tommy bør kanskje ikke kjøre for fort. Han må jo kjøre trygt også. Ja da, kjør sakte. Men kjør sakte veldig fort. Dette er en hastesak. Hvis du insisterer, ordfører. Ordfører, er du sikker på at det er trygt å... Det glemte jeg! Minismultringer! Jeg må snakke med Benny med en gang. Ok, jeg får komme av gårde. Ok, Benny, vi trenger 60 minismultringer. 25 skal være med gelé, de 50 andre må være med glasur. Men, herre ordfører, det blir 75. Nei, lag 100. Hva med de minikisjene? Nå, to dusin! Nei, seks! I stedet for smultringene? Mini-eplestrudler! Mine kjære venner, jeg tror vi tar 2000 av dem! Så hva blir det? Smultringer? Kisje? Strudler? Du store! Mini-sjokolademuffins? Ja! Men ja til hva? Jeg må dra nå! Husk det, Benny, at dette er en hastejobb! Men... Det store min, det var forvirrende. Litt mer til venstre, og litt mer til høyre. Jeg lurer på hva det bør være av underholdning for gjestene på Viktor Veivhus sin fest. Underholdning? Jeg vil gjerne synge en sang til Viktor Veivhus. Jeg har en nydelig stemme. Kjære Viktor! Vær så god, ordfører. Jeg kom tilbake på rekordtid. Hva er under lakene? Det er statuen av Viktor Veivhus. Men jeg kan ikke si det til noen, ikke engang til deg. Det skal være en stor overraskelse på festen. Vel, jeg tror du nettopp fortalte det, ordfører. Jeg er så dårlig til å holde hemmeligheter. Voilà! Dette er ikke Viktor Veivhus. Det er åpenbart en kvinne. Tommy, du har hentet feil statue. Beklager, jeg hadde det så travelt. Jeg tenkte ikke klart. Denne statuen tilhører den andre byen. Det er deres grunnlegger, Julia Julaksel. Julia Julaksel? Betyr det at du må avlyse festen? Hva? Aldri! Jeg kan ikke skuffe befolkningen. Vi må bytte om disse statuene med en gang. Men hvordan? Aha, jeg har det. Ronny Rånebil, kan du hjelpe meg, vær så still? Jeg trenger deg, Ronny. Du må være Tommys lærer når det gjelder å kjøre fort. Veldig fort. Hvorfor det? Han må levere Julia-statuen og hente vår Victor-statue før festen vår begynner. Men jeg liker ikke å kjøre så fort. Motoren kan begynne å koke. Ha det helt med ro, Tommy. Du har den beste fartstreneren i byen. Kom, så kjører vi. Kjør som en racerbil, Tommy. Festen avhenger av deg. Kom igjen, Tommy. Start motoren. Heng i, Tommy! Fortere! Dette klarer du! Ser du den snegla? Ja. Ja, det burde du ikke. Alt rundt deg burde være uklart. Da vet du at du kjører fort nok. Ok, tror jeg. Det er gutten sin, Tommy! Bra jobba! Hei! Dette er jo ganske gøy! Joho! Ja! Dette er gøy! Jeg er en racerlastebil! Yeha! Hils sneglen og si ha det fra meg, Ronny! Hei, vent på meg, ja! Framme! Flott, Tommy! Nå må vi bytte om statuene og skynde oss tilbake!
Sånn, nå drar vi! Denne farten føles ikke trygg, Ronny. Kanskje vi skal roe ned litt? Det har vi ikke tid til. Førstemann gjennom tunnelen vinner. Ok, vi er med. Juhu! Jeg pulveriserte deg, Tommy Gutt! Tommy Gutt? Hvor ble du av? Ronny, jeg sitter fast! Nødmeldingssentralen? Ja. Ja, jeg skjønner. Over og ut. Hør her. Tommy sitter fast i tunnelen mellom oss og nabobyen. Å nei, for en knipe. Ja, det er best dere skynder dere av gårde, helter. For nå er det redningstid! Hallo, Tommy? Jeg er her borte. Alt dette er min feil. Jeg kjørte alt for fort. Jeg kommer aldri til å rekke festen i tide. Det fungerer ikke. Vi må prøve noe annet. Jeg klarer det ikke. Kanskje jeg skal slutte å være en taubil. Jeg kan ikke gjøre en enkel jobb som dette en gang. Dette er ikke din skyld, Tommy. Du ville jo tross alt ikke kjøre om kapp i utgangspunktet. Det var ordføreren som insisterte. Du gjorde bare som du fikk beskjed om. Kanskje det, men jeg føler meg så liten. Liten? Vent litt nå. Hvis vi bare fant en måte å gjøre Tommy litt mindre på, da ville han kanskje komme gjennom tunnelen. Jeg har det. Tommy, slipp litt luft ut av dekkene dine. Da blir du ikke like høy. Genialt! Jeg prøver! Ja! Nå kommer jeg ut! Og statuen er helt fin. Nå må vi komme oss til festen. Men denne gangen kjører jeg i normal fart. Selv om det betyr at jeg kommer for sent. Nå er det fest! Nå er det fest! Nå er det fest! Så! Vi er nødt til å vente til... her kommer de! Hurra! Der! Helt perfekt! Bra jobbet, Tommy! Veldig bra, Tommy! Det gikk jo fint til slutt, Tommy. Jeg beklager at jeg fikk deg til å kjøre fort. Det forårsaket mer problemer enn jeg trodde. Takk, ordfører. Og neste gang noen ber meg om å gjøre noe jeg ikke føler er trygt, skal jeg være modig og si høflig nei. Si nei til ordføreren? Hårreisende! Men sikkert en god idé mesteparten av tiden. Nå er det tid for litt sang. Kjære Viktor, vi løfter våre lys til deg. Kjære Viktor, så stark og stor og søk. Kanskje ikke så solid som han så ut som. Du store min! Jeg beklager så mye, men det ser ut som om festen må avlyses for i dag, slik at vi får reparert statuen. Den vil bli holdt neste uke i stedet. Ja! Og i mellomtiden erklærer jeg at det blir en festavlysningsfest, og den begynner nå. Ja! To fester er alltid bedre enn én. Hei, la det være noen mini-muffins til meg! Birgitte, se opp! Redning trengs i andre etasje! Jeg skal ta med dette. Bra jobba, Birgitte! Det brant under potene på den. Dabirabiru, dabirabiri, dabirabirabiru. Oi! Byens helter er jammen meg heroiske. Lurer på hva jeg må gjøre for å bli en av dem. Jeg må være på vakt, være forberedt og handle på stående fot. Å nei! Brennende blomster!
Jeg må tilkalle Peder og Birgitte. Nei, vent. Jeg kan ordne opp i dette. Nå kan jeg vise alle at jeg også kan være en helt. Hjelp! Det har klikket for denne slangen! Peder, det henger noe i slangen. Demp trykket. Det var litt av et rundkast, katastrofe, Kråka. Går det bra? Med meg? Helt supert! Jeg ville bare hjelpe til. Det er jo det vi helter gjør, ikke sant? Det er hyggelig av deg, katastrofekråka. Men kanskje slukking av flammer ikke er helt din greie? Ikke min greie? Hva er min greie, da? Det må du nok prøve å finne ut av selv, katastrofekråka. Alle finner ut hva de er gode til før eller senere. Ha det! Jeg har gledet meg til denne filmen om supersmurven i mange måneder. Aha, jeg også! Jeg elsker superheltfilmer! Skulle ønske jeg var en helt jeg også, men det er jo ingen som trenger hjelp av meg. Åh, katastrofekråka! Byen vår er full av helter! Du må bare finne ut av hva slags type helt du er! Ja, jeg må vel det. Nei! Det huset står i flammer! Ingen vet det, men jeg er faktisk supersmurven. Jeg skal slukke brannen, men jeg må beskytte min hemmelige identitet. Ingen må fortvile! Supersmurven vil yle! Oi! Se, det er supersmurven! Frykt ikke, valper! Dere er trygge nå! Jeg er fortsatt supersmurven! Åh, supersmurven! Du er helt! Joho! Oi! Jeg kunne ønske vi hadde en som supersmurven i byen vår. Du snakker om helt! Der har vi det! Det er en sånn type helt jeg er! En superhelt! Jeg må stikke, ha det! Nei, og så er jaggu med hardt arbeid! Nå synes jeg at jeg fortjener lunsj. Hæ? Nei, slutt å spise frø av mine fugler! Dette hadde ikke skjedd hvis Lulu var her. Da-da-da-da! Jeg er heltehjelperen! Jeg er her for å hjelpe! Nå skal jeg patruljere byen og tilby andre min hjelp, enten den trengs eller ikke! Heltehjelperen bøyer seg heroisk ned for å se hvor lyden kommer fra. Å nei, en katt som er fanget. Frykt ikke, pusete kattedyr. Heltehjelperen hjelper deg, enten du vil det eller ei. Jeg skal fiske opp katten med denne bøtta. Bare en superhelts geniale hjerne kunne kommet på noe så smart. Heltehjelperen senker redningsutstyret ned i mystikkens mørke hull. Han vil nå dra bøtta opp igjen, og det er enkelt. På grunn av styrken i hans supermuskler. Men hva er dette? Bøtta har hektet seg fast i noe. Men ikke fortvil, heltehjelperen må bruke sine supertrekkekrefter. Om igjen! Lillebuss! Nei! Katteklor! Min eneste svakhet! Heltehjelperen lar omtenksomt byens borgere føle seg nyttige. Å nei! Maska mi! Jeg må beskytte min hemmelige identitet! Gikk det bra med deg? Hva er det med han? Jeg aner ikke. Jeg håper ikke han slo hodet for hardt til støtfangeren min. Nei, det er sikkert bare en kråkegreie. Vi drar tilbake til stasjonen. Endelig har de irriterende fugla sovnet i træra. Kanskje jeg kan få meg litt søvn jeg også? Hva? Hei, geskjeftige mus! Ikke spis frøa mine! Hvor er Lulu når jeg trenger? Pell deg vekk! Bort! Kom deg av gårde nå!
Heltehjelperen møter med stort mot et rasende inferno. Heltehjelperen hjelper deg, om han er ønsket eller ei. Heltehjelperen løper på lette bein mot brannen, og han... Heltehjelperen slåss heltemodig mot flammene og lager visst nye mens han holder på. Å nei, en ukontrollert brann, min eneste svakhet. Nødmeldingssentralen. Sier du det? Brann i parken. Det er best dere skynder dere dit, helter. Kom igjen, Birgitte. Det er redningstid. Bare kom ut, katastrofekråka. Vær så snill. Vi vet at det er deg. Gjør dere? Hvordan da? Det er ikke så veldig mange fugler i byen som går med gips, katastrofekråka. Å, ja! Det tenkte jeg ikke på. Hør her. Takk for at du prøvde, men kanskje du skal overlate nødsituasjoner til proffene fra nå av? Men jeg ville bare tilby min hjelp. Mjau. Der er katten igjen. Jeg lurer på hvem hun tilhører. Hei, jeg synes jeg kjente henne igjen da hun klynget seg fast i fjeset mitt. Det er katta til Tore Traktor. Oi da, noen bør vel ta vare på den til vi kan kjøre den ut til Tore på gården i morgen. Men, atjo, jeg er allergisk. Jeg er nok mer en hundeperson. Jeg kan gjøre det. Hei, pusen, du kan være hos meg i natt. Så tar jeg deg med til Tore i morgen tidlig. Takk, katastrofekråka. Det er superhjelpsomt. Ja, du er en sann helt som hjelper oss med katten. En superhjelpsom helt? Jeg visste det! Kom deg vekk! Bort, bort! Hushu! Kom deg vekk! Jiha! Lulu, du er tilbarsatt! Nå trenger jeg ikke bekymre meg over de forvirra små musa lenger! Takk for at du kom hjem med Lulu-katastrofekråka. Tenk om jeg bare fikk gjort noe med de hersens fugler også nå. Men du, Tore, fuglene har sikkert bare vendt seg til fugleskremselet ditt. Har du prøvd å skifte klær på det? Hæ? Ta-da-da! Har du sett? Takk, katastrofekråka. Det hjelp! Du har vært til superflott hjelp. Var det noen som tvilte på det? Katastrofekråka redder dagen! Trabirabiru, trabirabiri, trabirabirabiru. For en dag! Ikke en sky på himmelen, og ikke en bekymring i verden. Nå kommer favorittdelen min, innsåping. Hvorfor er katastrofekråka så spretten? Rapperitu, hei! Rapperitu, katastrofekråka, jeg skal hjelpe deg. Går det bra, kråka? Det var litt av et rundkast. Snakk om uflaks! Jeg så ikke den steinen som lå der. Du store oljepanne! Jeg tror jammen du falt rett foran et firkløver. Firkløver? Firkløver! Jeg har hørt om sånne. De skal visst bringe deg hell og lykke. Vel, noen mennesker tror det. Faktisk så oppdaget min tipp-tipp-tipp-tipp-tipp onkel Svetters bror på min mors side. Uheldige skjære, en sånn en gang for lenge siden. Uheldige skjære var en ensom ulv. Helt til en dag, da han gravde i hagen, oppdaget et kløver med fire blader. Fra det øyeblikket hadde uheldige skjære masse flaks, så lenge han hadde firkløveren i nærheten. Og det er akkurat det jeg også skal ha. Hei, lille firkløver. Jeg tror jeg skal kalle deg for Rolf. Du skal være med meg overalt. Jeg kommer til å være en enda heldigere fugl fra nå av. Men kråka, vet du ikke at overtro egentlig ikke er... Dette kommer til å forandre livet mitt. Kom igjen, Rolfern!
Hør, Rolf og Kråka, det rimer. Jeg tror i alle fall det. Rabi-rabi-ri, rabi-rabi-ru, rabi-rabi-rabi-ri. Jeg er ute og går, jeg er ute og går. Jeg er en kul fugl, og jeg er ute og går. Hei, katastrofekråka! Hei, Harry! Æsj, Harry, jeg... Sminken min! Du store min! Oi, jeg ble nesten spruta på. Kul leiremaske, Stine. Hva er det? Algers høgress barkeleire? Ser veldig bra ut. Men du som den stinker. Vi snakkes. Det var 99 brus opp på hylla. 99 brus opp på hylla. Tok ned en, sendte den rundt. 98 brus opp på hylla. Oi, jeg må visst følge bedre med. Det begynner å bli mye vind her oppe. Pass opp der nede! Og dette er det første bladet. Og dette er blad nummer to. Og dette er de andre bladene. Jeg har kalt dem blad tre og blad fire. Blad fire og jeg er veldig nære. Hei, blad nummer fire. Sånn flaks! Jeg trenger mel til paien jeg skal lage i kveld. Og nå slipper jeg jo å gå på butikken. Jeg vinner! Åh, hvorfor må hull være så dype? Sjokolade er favoritt i smaken min. Det var jammen meg flaks at Inger hadde litt til meg. Men Inger selger jo alltid sjokoladeiskrem. Ja, enda heldigere for meg. Lykkekløveren min er fantastisk. Katastrofekråka gir vel firkløveren litt mye av æren for flaksen, syns du ikke? Åh, hei, lille humle. Du er så søt. Flott, jeg er dekket av møkk. Ikke jeg, ser du? Så lenge jeg har Rolferen, er jeg trygg for absolutt alle farer. Oi, det er en kul idé. Du, nå skal vi se hvor trygg for farer jeg faktisk er. Denne frie fuglen skal ha det litt gøy. Jeg er ute og går, jeg er ute og går. Denne kule fuglen er ute og går. Yeah! Vel, dette kaller jeg å se ting fra et annet perspektiv. Oi! Åh, der ser du, Rolf. Ingenting kan skje med meg når du er her. Wapperidu, wap, hei. Oh, wapperidu, wap, hei. Hei, wapperidu, wap, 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 hei. Nødmeldingssentralen? Ja? Åh, du store, jeg skjønner. Ok, over og ut. Hør her. Katastrofekråka går på en telefonledning nede i sentrum. Oi, det høres alvorlig ut. Ja, vi må komme oss av gårde. For nå er det redningstid! Wapperidu, wap, hei. Wap, hoi. Åh, nei. Han lille der kommer til å få problemer. Og han vet det ikke selv engang. Vel, det er som de sier. Med mye makt følger mye ansvar. Jeg skal redde deg! Jeg har deg, lille venn. Oi, katastrofekråka. Hva i all verdens land og riker gjør du der oppe? Ta det med ro, Peder! Ingenting kan skade meg! Jeg har med meg Rolf! Ser du? Rolf! Nei! Jeg har ingen firkløver til å beskytte meg!
Uff da. Her, Kråka. Ta tak i stigen. Nei, jeg kan ikke. Jeg kan ikke slippe taket. Jeg har mistet Rolferen. Et lite øyeblikk. Jeg mener, oi, er det ikke kult? Rolf fløy akkurat tilbake til lua di, Kråka. Jo, gjorde han? Ja, er det ikke utrolig? Det betyr at alt kommer til å gå kjempefint. Ja, du har rett. Det var jammen flaks. Det kommer til å gå helt fint. Hørte du det, hamster? Du er i trygge hender. Hei! Rolf fløy ikke tilbake til lua mi. Beklager, Kråka. Men jeg ville vise deg at flaksen sitter i hodet ditt, ikke i en firkløver. Hun har rett, Kråka. En liksom firkløver var like virkningsfullt for deg som en ekte firkløver. Oi! Jeg tror dere har rett. Jeg har jo alltid vært en veldig heldig kråke. Men jeg kommer til å savne Rolferen. Kanskje du og jeg kan finne en ny kløver? Bare du ikke glemmer at flaks kommer innenfra. Ikke fra ting eller overtro. Ja, jeg visste jo det. Og vet du hva, Kråka? Du hadde ikke bare veldig flaks. Du viste også et godt hjerte når du prøvde å redde den hamsteren. Tror dere det? Vi vet det. Oi, med venner som dere er jeg den heldigste kråka i hele verden. Og siden flaksen min er tilbake på plass igjen, er det noen som vil bli med meg og ta strikkhopp? Nei. Gå på glødende kull? Nei. Hva med basehopping? Spise chili? Nei. Ekstrem limbo? Valsafari? Rafting ved fossefall?